Hei, Ole. Jeg er på sykehuset nå. Nå er du på sykehuset, og du prater med sykepleier Hanne. Ja. Jeg heter Bernt André. Så tungt å puste. Ja. Nå skal vi hjelpe deg litt. Så vi skal starte med å få deg litt høyere opp i senga, for det hjelper deg litt på pusten, bare det. Så skal vi se hva vi gjør. Slik trener sykepleierstudentene på å møte den virkelige verden. I klinikklaboratoriet på Campus Grimstad kan studentene øve på avansert simuleringsdukke med funksjoner som kan simulere akutt og kritisk syke pasienter. Det blir ikke så skremmende å komme på et sykehus. Vi er ute i praksis nå, og jeg har hatt veldig, veldig godt av å være her. Og trent på forskjellige caser. I tillegg til simuleringsdokkene i simuleringslaben har klinikklaboratoriet flere enheter som gjør at Campus Grimstad er et Helse-Norge i miniatyr. Her kan studentene best trenes i å møte pasientens behov og samfunnets krav ute i arbeidslivet. Øvingsbasert undervisning her i klinikklaboratoriet gjør jo at studentene kommer nærmere den virkeligheten de vil møte ute. Her kan vi tilrettelegge sånn at de opplever situasjoner som de vil møte ute i praksisfeltet senere som sykepleiere. Ja, han har mest pusteproblemer, så sier han at han er veldig varm. Så at det er det han klager på. Mm. Da tror jeg vi gir han Ventolin og Trovent på forstøv. Da har han det der, er det ikke det? I klinikklaboratoriet er det rom for øvingsbasert veiledning og undervisning. Her er 24 sengeplasser hvor studentene skal lære å omsette teori i praktisk sykepleie. Laboratoriet er en arena som er tilrettelagt for forskning og utviklingsprosjekt. Her er det installert en elektronisk nettverksstruktur som er lik helsenett i det virkelige Helse-Norge. I klinikklaboratoriet finnes også et smart house som er tilrettelagt med innretninger til hjelp for mennesker med funksjonshemminger og begynnende demens. Den er utstyrt med det nyeste av velferdsteknologi og andre hjelpemidler. Klokka er 13 minutter på halv ni. Målet med klinikklaboratoriet er at studentene skal være best mulig forberedt når de skal behandle en pasient. Simuleringsdukkene i klinikklaboratoriet kan registrere for eksempel blodtrykk, puls og respirasjon, og en kan gjøre kliniske observasjoner som åndenød og lungelyder. Studenten kan snakke med dukkene og slik oppøve evne i å møte pasientens behov og ønske. Nå hører du en liten surklelyd, og det er bare at det blir forvandlet til støv, den væska. Det hørtes ekkelt ut. Det er veldig bra å få det på en måte praktisert mer enn å bare sitte og lese det ut i en bok. For du husker liksom mer av det du gjør. Og så er det jo bra at man går gjennom det litt på forhånd, så det trigger en litt. Og så har du lov å få det prøve og feile, og så er det veldig lett å huske det du ikke skal gjøre til neste gang. Så det er veldig, veldig bra. Klinikklaboratoriet ved UiA i Grimstad er et av de mest moderne og innovative undervisningsmiljøene i Helse-Norge, som også gir det beste utgangspunkt for forskning og utviklingsarbeid.